da skal vi over til politikken. Og det som er viktig når man har så store ting og oppgaver foran seg som man har når man skal over til et lavutslippssamfunn, det at noen av og til lanserer noe nytt, altså noen nye ideer, og at man ser seg rundt i verden for å se om noen har gjort noe smart som ikke er gjort her. Rasmus Hansson, du skal komme opp hit nå og stille deg der foran mikrofonen. Du er jo stortingsrepresentant for Miljøpartiet De Grønne. Og du har levert inn det som på stortingsspråk vel kalles et privat lovforslag, et dokument 8-forslag, om å utrede muligheten for å innføre med en form for klimabelønning, eller karbonavgift til fordeling, som dere kaller det, etter modell fra British Columbia. Og du skal nå redegjøre for hvorfor du mener at det er en god idé å gjøre også i Norge. Og du har en foil. Den kommer hvert sekund. Vær så god. Her er den foilen. Tusen takk. Og takk til dere som arrangerer dette viktige og morsomme møtet om en jobb som vi er sammen om og er nødt til å få til sammen. Og som er akkurat så vanskelig, fordi vi har nå i Norge sluttet oss til et regime som altså statsministeren på NHO-konferansen forleden dag karakteriserer som så drakonisk i form av krav, oppfølging, rapportering og straff hvis vi ikke leverer på vår forpliktelse som blir i størrelsesorden 40% kutt innen ikke-kvotepliktig sektor, at jeg vil framstå som en fleksibel herremann sammenlignet med EU. Og det er oppsiktsvekkende i et land som hittil har gjort det motsatte. For det er jo sånn at selv om det skjer veldig mange gode ting på teknologi og klima og tiltaks- og politikkfronten i Norge, så har altså i løpet av hele den perioden hvor vi har snakket mye klimapolitikk i Norge, norske utslipp ikke gått ned. Og innenfor transportsektoren så har de jo økt ganske dramatisk i løpet av de siste 30 årene, og også kraftig i løpet av de siste 16 årene. Så det er vel det greieste dokumentasjonen på at norsk klimapolitikk er sterkt preget av en aversjon mot forpliktende regimer og en veldig sterk vilje til å bare levere på løfter hvis det er politisk tilstrekkelig behagelig. Men nå er vi altså i en ny situasjon. Nå må vi levere som nasjon, og da er spørsmålet: hvordan gjør vi det? Greier vi å gjøre det ved hjelp av den samme typen politikk, det samme nivået av forpliktelser, det samme nivået av innsats som har vært ført til nå, og som altså ikke har kuttet norske klimagassutslipp, hverken i transportsektoren eller generelt, eller må vi gjøre noe helt nytt? Og som innlederen pekte på her, det Miljøpartiet De Grønne har gjort er i all enkelhet å foreslå at vi ser litt på andre typer virkemidler. Og hva er det vi skal få til? Jo, vi skal ifølge de tallene vi har å rytte med, kutte anslagsvis 800 000 tonn utslipp i ikke-kvotepliktig sektor hvert år fra og med år til og med 2030 for å nå disse målene. 800 000 tonn hvert år i ikke-kvotepliktig sektor i et land som aldri har kuttet et gram. Det er en spennende oppgave. Og det er også politisk spennende. Jeg skal ikke være så veldig politisk polemisk her, men det er jo interessant at Miljøpartiet De Grønne er det eneste partiet som har lagt frem et alternativt statsbudsjett som gjør det. Og for det får vi jo dugelig med kjeft av de andre partiene som sier at dette er noe tull. Men det vi prøver å gjøre er altså å foreslå hvordan man leverer på andre partiers løfter, og det fører til en interessant politisk debatt. Så er det veldig mange virkemidler som mange har påpekt, og som vi ikke behøver å på en måte ha noen diskusjon om her i det hele tatt, som må til for å gjøre den jobben. Det er ikke noe silver bullet, ikke én løsning, og det vi foreslår på dette punktet er selvfølgelig bare ett av veldig mange tiltak som må til. Men avgifter er jo et virkemiddel som vi kjenner veldig godt til i Norge, og miljøavgifter er et virkemiddel som vi kjenner veldig godt til i Norge. Men da er det viktig å ta en liten stopp og si, hva er vitsen med en miljøavgift? Jo, vitsen med en miljøavgift er jo å endre atferd. Vitsen med miljøavgift er å avgiftsbelegge et eller annet som vi ikke vil ha, sånn at det går bort. Men hvordan er det vi har brukt miljøavgifter i Norge fram til nå? Jo, vi har brukt dem til å avgiftsbelegge virkende aktivitet, akkurat så mye at aktiviteten fortsetter.
men ikke så mye at aktiviteten blir så kontroversiell at den slutter. Og det betyr at vi har kommet til en situasjon hvor vi, for å karikere det litt, finansierer skoler og barnehager og sykehus ved hjelp av at noen forurenser akkurat passelig mye til at vi får inn like mye penger på neste års statsbudsjett. Det man bør bruke miljøavgifter til, det å si vi skal løse et problem i løpet av et tidsrom, og så skal vi pålegge en avgift som fjerner det problemet, og når det problemet borte, så også avgiftsinntekten til staten borte. Vi skal ikke gjøre staten avhengig av at noen forurenser. Det forslaget vi har plukket opp, som opprinnelig kommer fra gamle klimaguruen James Hansen, som kalles fee and dividend, som en veldig sånn amerikansk tankemåte om at staten tar inn noen penger, de driver med noe lignende i Alaska, og så deler ut penger for oljeinntekten igjen til folk. Den blitt anvendt i en litt mer moderert versjon i Kanada, og det vi har foreslått, det å utrede en ordning der vi legger en kraftig avgiftsøkning på bensin og diesel i persontransportsektoren. Fordi vi alle vet at de avgiftsøkningene som vi har sett hittil, de fører til mye hyl og skrik, men det fører ikke til at folk kjører mindre bil og bruker mindre drivstoff. De fører til akkurat passe mye politisk bråk, men ikke et miljøresultat. Og da regnestykket forholdsvis enkelt. Hvis man faktisk vil ha et miljøresultat ved hjelp av å påvirke det som selve kjerneproblemet, nemlig drivstoffbruken, så må man se på muligheten for å øke avgiftene der, sånn at man får redusert drivstoffbruken. Og den modellen vi har sett på går ut på en avgiftsøkning på drivstoff på 5 kroner på diesel og bensin til personbilmarkedet. 1,5 kroner i knyttet opp mot et CO2-fond i transportmarkedet. 5 kroner er så mye at de fleste i det politiske miljøet sier at det er helt forferdelig. Vel, hvor forferdelig er det? Det ene er at det faktisk kan risikere at det virker i et miljøperspektiv. Det andre er at vi i dagens marked har bensin- og dieselpriser som varierer med et par tre kroner i løpet av en uke. Og som har vært kanskje i hvert fall 1 krone høyere relativt sett, bare for noen få år siden i Norge. Så forferdelig er det ikke, selv om tallet isolert sett høyt. Den avgiften kan man ta inn og sette i et fond som vil gi en pott på nærmere 8 milliarder kroner, gitt dagens forbruk, som man deler ut igjen i like deler til alle borgere, anslagsvis 1500 kroner per person. Det vil si at en familie på 4 vil få 6000 kroner per år tilbakebetalt i klimabelønning. Hva er det vi gjør da? Og da tar vi penger fra de som bruker mye drivstoff og forurenser mye, og så flytter vi de pengene som en premiering til de som til alle. Men det vil si at de som premieres mest er de som betaler minst avgift og får mest netto i lomma av dette her. Staten tar altså ikke den inntekten, men effekten, hvis det funker, vil være at folk får et veldig mye sterkere insentiv til å flytte seg ut av fossilmarkedet og over i nullutslippsmarkedet. Og hvorfor er det lurt? Jo, det er lurt fordi Stortinget rett før sommeren vedtok at i 2025 så er målet at det ikke skal selges fossilbiler på det norske markedet i det hele tatt. Og det fryktelig ambisiøst, og vi har ikke de virkemidlene på plass som vil garantere at det skjer. Og i 2030 skal vi altså ikke ha noen sånne biler i det hele tatt på det norske markedet. Så forslaget altså et spørsmål om å tenke annerledes enn det vi pleier å tenke i norsk avgiftspolitikk. Bruke miljøavgifter til det som de faktisk ment å gjøre, nemlig å endre adferd. Passe på at miljøavgiftene bare blir brukt i en avgrenset tidsperiode, slik at staten ikke gjør seg avhengig av at folk forurenser med bilene sine. Og premiere på den måten som essensen i forurenser betaler-prinsippet, de som forurenser lite mot de som forurenser mye. Og når det da gjelder CO2-fondet for transportnæringen,
så det noe som vi synes en god idé, og synes det hele tiden. Det forskjellige måter å håndtere inntektene på og sånn, men det overordnede bildet, nemlig et fond som avgiftsinntekter går til, som forplikter seg til, og det veldig viktig, dette fondet må være knyttet til forpliktelser om utslippskutt innen sektoren. Det har vi sett at kan fungere på NOx-fond-siden for skipsfarten. Spørsmålet hvordan kan man håndtere avgiften? Hvordan kan man håndtere konkurransen fra biler som kommer inn med drivstoff fra utlandet? Det det vi ønsker utrettet. Vi i Miljøpartiet De Grønne har ikke giftet oss med en sånn ordning som dette her, og det overhovedet ikke det eneste vi foreslår. Men poenget altså, vi i en situasjon vi aldri har vært i nærheten av å være før, som en nasjon som skal kutte utslipp. Da tiden inne til å se på om vi skal gjøre ting litt annerledes enn vi har gjort det før.